Jeg Andreas. Slapp av, ass. August 2025. Bagene våre ferdig pakket, og vi klare for en 24 timers reisetur. Første stopp Ubud, et av de mest kjente områdene i Bali. Dette hjem til turistattraksjoner som Monkey Forest, store vakre risåkre og flere yogastudioer enn det vi noen gang kommer til å klare å komme oss gjennom. Dette det perfekte stedet å starte eventyret vårt på. Det en perfekt kombinasjon av aktiviteter og ro som gjør at vi kan starte businessen vår, samtidig som vi får opplevd kulturen og det Bali har å by på. Her, i vår lille bit av paradis, skal vi bo i 1 måned. Gjett hvor vi ikke Ubud. Vi måtte stikke. Etter tåka som var jetlag og Bali Belly, så innså vi at leiligheten var muggen, rett og slett. Det lukta rå kjeller og ikke sunt inneklima i det hele tatt. Så vi bestemte oss for å stikke, rett og slett. Vi trodde vi hadde gjort tidenes deal, 3700 kroner for en måneds opphold i Ubud sentrum. Men det viser seg at det man ikke betaler i kroner og øre, betaler man som regel på andre måter. Og vi var ikke villige til å ta den kosten. Ja, generelt sett så var det, vi trivdes ikke så godt i Ubud. En ting var leiligheten, men en annen ting var byen. Det var langt fra kysten, det var sinnssykt mye trafikk. Det var ikke mulig å gå noe sted. Vi fant oss en fin restaurant-café-ish, hvor vi var ganske mye. Og så var vi i Ubud sentrum og sjekket ut Monkey Forest og litt sånn turiststedene. Men det var bare ikke for oss. En ting jeg likte var faktisk at siden de setter ut sånne offringer til gudene flere ganger om dagen med røkelse, så lukter det røkelse i hele byen. Noe jeg egentlig likte ganske godt. Ja, det var fint. Men uansett, vi endte opp med å dra til Sanur i 2 dager. Og det var veldig fint. Det ble en litt annen vibe. Det mer som feriested, minner litt om Sør-Spania på mange måter. Som smale gater med restauranter og en strandpromenade, iskremshopper, hele den greia. Skal demokratisere. Demokrare. Og så endte vi opp med... Kom til Ahmed. Det her vi nå. Her føler vi at vi har funnet litt sånn vårt type sted. Her det strand, det fjell, masse vakker natur, mye mindre turisme enn det mer sør på øya. Men man har likevel nok tilbud av alt det måtte være. Vi har funnet oss et treningssenter vi har vært på, som har vært superbra. Det masse nydelige restauranter, kaféer, snorkling i verdensklasse. Og trafikken veldig chill. Bare nydelig trafikk, og ja, det har bare vært veldig, veldig deilig å kunne komme seg frem og tilbake. Jeg var litt redd i starten for å kjøre scooter i Bali, bare fordi man har hørt så mange skrekkhistorier, men akkurat her så har det vært helt perfekt. Ok, så nå vi i prosessen av å redigere videoen vi har laget i dag. Og så viser det seg at alle filene vi hadde på SD-kortet vårt JPEGs. Som vil si at vi har ikke filmet noe som helst. Så vi altså profesjonelle YouTubere. Fortunately, we have Adam around to give us some professional advice on how to, we did ask for some good editing software, but yeah, he suggested that we start by actually pressing record, which I think is
fine advice. So tomorrow we'll be back on track. The next day. Så klokka 1:50. Vi har spist frokost, vi har jobbet litt, og nå vi på vei til treningssenter. Tenkte jeg skulle prøve å få filmet litt hvordan vi kommer oss dit, skuteren, litt av treningsøkta hvis det ikke masse folk rundt, og litt av lunsjen, litt av dagen, bare for å vise hvordan hverdagen vår ser ut i Ahmed. Så vi fant endelig et gym. Det ett gym i Ahmed, og det heter The Lift. Det er faktisk veldig bra, veldig fresh, veldig moderne, og veldig lite folk egentlig, akkurat som jeg liker det. Ikke noe køer på apparatene eller utstyr eller noen ting. Midt i stripa, på liksom det som sentrum i Ahmed. Så nå har jeg egentlig veldig lyst til å gå og bade litt, kanskje prøve å sjekke ut noen kaféer i nærheten før jeg stikker hjem og jobbe litt. I episode 0 så nevnte vi at vi har spart opp 250 000 kroner som vi nå lever av frem til vi får businessen vår opp å gå. Så hvis du nysgjerrig på hvordan det går med oss økonomisk, så har vi inkludert med en oversikt over hvor mye vi har brukt, hvor mye vi har tjent, og hva vi sitter igjen med i slutten av hver eneste episode. Ok, vi har snakket om at vi skal bygge en business, men hva det vi driver med her egentlig? Vi har startet en nettside, et brand, et konsept, en bedrift som heter mindbodyconnection.org. Konseptet vårt handler om hvordan tanker, følelser og livsopplevelse påvirker fysisk helse. Vi mener at dette et av de neste store paradigmeskiftene i hvordan vi ser på helse. Vi fokuserer på kursing, utdanning og terapi innenfor kronisk stress og kroniske smerter. I neste video så kommer jeg til å gjøre en deep dive i bakgrunnen for hvordan vi havnet her. Hvordan kom vi over dette konseptet, hva det som har skjedd, hva det i vår historie som gjør at vi brenner såpass for det her, at vi villige til å satse alt. Etter det så kommer vi til å gå mer inn på det taktiske. Hvordan tenker vi salg? Hvordan tenker vi markedsføring, forretningsmodeller, drift? Alt dette som veldig taktisk rundt det å bygge en bedrift fra scratch. Inntil videre så jobber vi med å gjøre oss klare. Vi bygger opp brandet, vi får nettsidene på plass, vi gjør sertifiseringsarbeid, ikke minst for forsikringer, alt dette som skal på plass. Og så om en liten stund så blir vi klare til å virkelig lansere og virkelig begynne å jobbe med kunder for fullt. Men akkurat nå bare gleder vi oss til å spre ordet om hva vi i gang med og hva som kommer. Ok, nå lanserer vi konseptet vårt på LinkedIn, så nå vi offisielt i gang. Vi dritgira, vi har sittet her i hele dag, vi har jobbet finpusset konseptet vårt, nettsiden, og nå blir det litt ekte, rett og slett. Så nå kjører vi på. Nå pakker vi, gjør oss klare til avreise til Australia. Det ser fortsatt ut som et jævla helvete, og jeg har egentlig veldig dårlig tid. Men det vi gjør for content. Så nå skal alt pakkes, sekken skal gjøres klar, og vi må dusje. Og vi skal møte scooter-duden for å levere scooteren. Hvor mye klokka? Følger du med på? Jeg gjør egentlig ikke det. Hvor telefonen? Ok, han har sendt oss en melding. Okay. Men vi skal møte nå. Ok, han har ikke sendt noe. We all good. Det fortsatt 4 minutter til vi skal møte han. Så fortsatt innenfor. Taxien henter oss om cirka 7,5 minutter. Når vi kommer tilbake til Bali etter Australia, så skal vi til Canggu.
Det blir veldig spennende, fordi vi hører 2 ting om Canggu. Det ene at det et sted i verdensklasse når det kommer til å treffe andre gründere, alle slags type networking, samtidig som det skal være en kaféscene i verdensklasse. Det den ene siden av historien. Den andre at det et influencer-helvete uten like. Og ikke sant, lo and behold, her vi. Så kanskje vi sklir rett inn. Men det liksom, jeg personlig liker mer sånne chille steder som Ahmed. Så jeg har en liten følelse av at vi kanskje kommer til å ende opp her igjen hvis vi ikke liker Canggu. Men det finner vi ut i neste episode. Vi skal gi det en sjanse i hvert fall. Like and subscribe.